det er vanskelig å sette ord på, men det har vært en helt absurd, fantastisk dag. Sånn. Tusen hjertelig takk. Sånn. I Sportsrevyen skal du få bli med når ALS-syke Alf drar på sin siste fotballkamp med favorittlaget Manchester City. Der fikk han en opplevelse han aldri vil glemme. I tillegg skal vi blant annet... Nå skal vi bli kjent med Manchester City-supporter Alf Brun. For 7 år siden var han en oversnittet aktiv person, helt til han fikk diagnosen ALS, bare 27 år gammel. Han vet at det ikke finnes noen behandling mot nervesykdommen, og at han kan ha kort tid igjen å leve. Hans store mål var å se favorittlaget Manchester City i aksjon én siste gang. Og da de trakk FC København i Mesterligaen, åpnet det seg en mulighet. Alf fikk en drømmedag han aldri vil glemme. Nå har dagen kommet. Nå skal vi se om Alf begynner å nærme seg klar til København. Her. Hallo. Hei, vi lysner på musikk. Hvordan er det med sjefen? Jo, da, heller det bra. Og her er morgenstellet i gang. Ja, vi er jo snart ferdige. Og dere gleder dere også? Ja, eller jeg. Det er jeg som blir med. Så det skal faktisk bli veldig kul. Ja. Mm. Let's go. Good morning, sunshine. Hvordan har du det, Alf? Bra nå, men det var tøft i natt. Jeg våknet 2:30 og hadde vondt i ryggen og anklene. Da tenkte jeg at dette går ikke, i hvert fall ikke en natt til. Men jeg fikk sove litt igjen med smertestillende og hjelp til å endre liggestilling. Så nå er jeg klar for kamp. Nå er det liksom siste gang vi kanskje gjør det. Ja. Eller mest sannsynlig. Og det er jo bare ufattelig trist. Samtidig så tenker jeg at, ja, men ok, men da er vi da. Nå er vi jo her. Ja. Nå er vi jo på tur. Nå skal vi jo kose oss og gjøre det beste ut av det. Ja. Så det er det viktigste for meg, at vi må bare, hva skal jeg si, ta vare på øyeblikkene og samle på gode minner, da. Sånn at jeg kan fortelle til Henry at, vet du hva mamma og pappa gjorde? Vi dro på den turen til København. Det var så kjempekult. Ja. Eller det beste som kanskje hadde jo vært om faktisk Alf hadde fått møtt Haaland, da. Det ja. Må jeg jo si. Det hadde jo vært veldig kult. Det hadde vært veldig gøy. Come on over, come on over. Så er vi her. Da er vi her. Velkommen. Takk. Velkommen. For en arena. Ja, takk. Ja. Jeg skal ikke røpe noe til Alf. Nei. Men kan du fortelle litt om hva som skal skje her i dag? Jamen, først og fremst så er det viktig at han får en fotballopplevelse. Det vi har arbeidet på i kulissen, som Alf ikke vet, det er at vi litt før kampen, så vil jeg hente Alf, og så vil vi bevæge os ned ved banen. Jeg blir så glad for Alf Steine. Daniel, du er et godt menneske. Ja, tak skal du have. Det bliver så godt. Ja, men det bliver... okay. Velkommen til København. Han skal få den smak. Ja. Ja, ingen stress. I dag skal være en god dag. Vi har ingen stress. Alt er perfekt. Ikke? Ingen stress, hører du til det? Ingen stress. Vi når det hele. Women first. Sådan er det altid. Okay. Det her kommer til å bli litt tøft, kjenner jeg. Det gjør det, ja. Ja. Yes. Yes. Og en lille knude på. Er det ikke det smarteste? Sådan. Velkommen til København. Vi har glædet os. Det bliver en god dag. Om cirka 15 minutter, så har vi aftalt, at det er sådan, så vi drengetur, men vi skal have assistance og kone. Så går vi sammen ned rundt. Kører ud ved siden af bænken, Manchester City's bænk, og så pitch side, så ser vi opvarmning, mens alle Manchester City-spillerne løber frem og tilbage. Ikke?
Og så får vi en god oplevelse sammen. Ikke? Skal vi gøre det? Tak. Det gør vi. Perfekt. Åh, fint. Ja. Skal vi have. Og vi skal have rettet logoerne, de skal sidde rigtig godt. Ja, skal vi köra emellan där eller? Ja, det är lite nu. Woo! Är det han? Är det Pep Guardiola? Nej. Han som kommer nu. Är det tränaren? Nej, där. Ja, jag svimmar. Oj, hej. Jag svimmar. Hej. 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 Thank you. Thank you. Take a picture. Yeah. Yes, please. Okay, this is crazy. Thank you. Good luck. Vad fan? Hände precis. Fantastiskt. Det är helt rått. Hvordan har du hatt i dag? Det er vanskelig å sette ord på, men det har vært en helt absurd, fantastisk dag. Det ser jeg på deg. Daniel? Ja? Hva skal vi nå? Vi er ikke ferdige nå. Er vi ikke ferdige? Nei. We have a boys night tonight. Ja. Vi skal videre. Ja. Vi skal videre nå. Hva skal vi nå? Alf og jeg, assistent wifey, og sige hej til lidt forskellige. Lidt forskellige. Jeg tænker, at vi skal tage en tur mere. Samme vej. Du har jo prøvet den en gang. Så vi tager en tur mere. Ja. Okay. Thank you so much. Good game. Can we have a picture? Wow. Next. Wow. Yes, fantastic. Thank you so much. A very important one. Hallo, eller? Thank you. Oh, wow. Can we sign? Hallo. Hi. Jeg tror det går over all forventning akkurat nå. Det koser seg nå. Ja. Det går, eller? Han snakker kun med datamaskin. Skosing her, da. Altså, vi har jo... Kostrakta på kampen. Ja, det var veldig gøy. Det var litt synd at du ikke spilte da. Du har jo høy underholdningsfaktor. Det er noen andre som venter på deg her ute. De har satt og ropt i en halvtime nå. Kunne jeg fått et bilde med deg? Selvfølgelig. Sånn. Tusen hjertelig takk. Sånn. Takk så hjertelig. Tusen takk. Fine kveld. Takk det samme. Takk. Thank you. Thanks a lot, guys. Nå sender vi bilden. Altså, målløs, vil jeg si. Både i kamp og i... Jeg vet ikke hva jeg skal si, eller.
Og Alf har nå kommet seg trygt hjem etter det han beskriver som en litt tung dag i bilen, men han sier han fortsatt smiler fra øre til øre.